Fai un esamen del comen til voc til de video, de a video nume finire tuia in de capitle nume sex, o de ar atom model de si portan viscaltaine et atom, polo fosto edre vordan di unike atomer ar idi fosce gestofene son fins rynt os. Og dere vet at elektroner kretser rundt en kjerne som består av protoner og nøytroner. Det er på en måte den enkel beskrivelse av et atom vi bruker. Ok? Nå dere ser her et bilde av periodesystemet. Og periodesystemet det er en samling av alle atomene som finnes, som vi kjenner til. Egentlig det er disse grunnstoffene, og vi skal se forskjell med grunnstoffene og atomer litt etter hvert. Men her er det alle grunnstoffene som finnes i naturen, og eller som er blitt laget i laboratoriet. Okay? Og dere ser at det er 100 atom, 118 av dem. Hvor den enkleste er hydrogen, den første. Så alle disse får et nummer. Her. 1, 2, 3, 4, 5, 6 osv. helt til 118. Så i periodesystemet beveger vi oss på rad, f.eks. første radar. Fra venstre til høyre. Og vi øker atomnummeret med én for hver gang. Så vi starter med én, vi går til to, og så vi går til neste rad. Og så vi begynner helt til venstre, nummer tre, og så vi går til høyre, bortover. Ok? Fram til vi kommer til 118. Så nå, vi må bruke atommodell for kunne tegne alle atomene. Okay? Og vi skal fokusere på de ti første. Så som jeg sa, et atommodell består av kjerner som vi skal representere som et kvadrat. Og så skal til atomene. Det fins ikke bare én, det fins flere. Vi skal se på det. Men de skal være sirkler rundt kjernen. Og da skal vi tegne elektronene. Ok? Og i kjernen er det protoner og nøytroner. Men vi skal ikke tegne dem. Jeg skal forklare hva vi skal gjøre istedenfor. Så nå vi skal gå tilbake til periodesystemet. Okay? Vi ser at hydrogen, som er den enkleste atomet, er atomnummeret. Det vil si ett elektron. Og da, siden det er samme antall av elektroner som protoner, ett proton. Okay. P for protoner, E for elektroner, negativt for elektroner og positivt for protoner. Så det vi gjør, det er å skrive hvor mange positive partikler, eller hvor mange protoner er det i kjernen for hydrogen. Som er atomnummer N. Ok, ja, det vil si ett proton. Så jeg skriver det er ett positivt ladning, N pluss. Og siden det er like mange protoner som elektroner, tegner jeg et elektron på det første skallet. Fordi nå, når vi skal gå til de andre atomene, skal vi fylle
ut skallene med ett elektron hver gang vi går til neste atom. Ok? Bokstav H, som er kjennetegn til hydrogenatom, det heter atomsymbol. Da jeg starter igjen da jeg hadde stoppet, så et proton i kjernen, så det blir en positiv ladning. Så vi skriver N pluss, og så vi tegner en runding i den første skall. Ok, så det er et proton i kjernen og et elektron som kretser rundt. Og dette er det atommodell for hydrogen. Ok? Noe jeg skulle si også, det er at hydrogen, det er navn, og nummer én for hydrogen, det er atom. Nummer. Ok? Da hvis vi går videre, vi går på samme rad her. Ok? Jeg er i rad N. Dere ser detaljet her. Vi skal se også at vi kan gi et tomt navn som er mer spesielt for periodesystemet. Men vi fortsetter. Så vi går fra hydrogen nummer 1 til helium, som er atom nummer 2. Ok, så helium. Som er et gass. Okay. Og atom nummer 2. Så helium, det er atomsymbol. Helium, det er navnet. Og 2, det er atomnummer. Så det vil si, det er to protoner. Ikke sant? Så antall ladning, det er to positive ladninger. Ok? Og siden det er to protoner, det er også to elektroner. Det er alltid like mange. Så én, og så to. Og da er vi ferdig. Dette er atommodell 10. Helium. Nå, hvis vi går tilbake til periodesystemet. Dere ser at jeg kan ikke gå bortover til høyre, fordi det finnes ikke atomer på høyre side til helium. Mens jeg må fortsette til atom nummer 3 ved å gå til neste rad, rad 2. Ok? Og det er litium. Så når litium er på rad 2, hva vil det si? Andre rad. Det vil si at det skal være ett skall til, så to skall. Det første, som er nærmest kjernen, og den andre, som er litt lengre bort. Og hvorfor det? Fordi det er to rader nå. Ok? Og så vi fortsetter å fylle skallene med elektroner. Så litium. Atomsymbol Li. Viktig, stor L, liten i. Sammen. Litium. Atom nummer 3. Det vil si tre protoner og tre elektroner. Så tre positive ladninger i kjernen og tre elektroner. Vi vet at helium er det to i første skall. Men nå den er fulgt opp med to elektroner. Så første skall har bare to elektroner maksimalt. Så for å fortsette å sette elektroner på skallene, må vi starte å fylle den andre skall. På denne måten. Så nå har vi tre elektroner, tre protoner. Da er vi ferdig med atommodell til litium.
So two elektroner i første skall, og ett elektron i andre skall. Ok? Hvis vi fortsetter sånn. Da neste atom, som er atom nummer 4 her, det er beryllium. Ok? Og det er på samme rad, så vi går bortover til høyre. Beryllium. Atom nummer 4. Så 4 protoner, det vil si 4 positiv ladning i kjernen, og 4 elektroner. Så jeg kan sette 2 elektroner i første skall. Og jeg har 2 igjen, fordi det må være 4 til sammen. Så jeg fyller ut det andre skallet med 2. Så nå er det 4 elektroner og 4 protoner. Vi går tilbake til periodesystemet, og vi ser at neste atom, det er bor. Dere ser at her er det en gap, og her også. Så vi går fra beryllium til bor, og bor er atom nummer 5. Så bor. Ord. Klager, jeg uttaler litt på forskjellige språk. Jeg tror ikke det er en E på norsk, det stemmer, og det er atom nummer 5. Det vil si 5 protoner og 5 elektroner. Så vi plasserer de protonene med 5 positiv ladning i kjernen. 2 elektroner i det første skall. Ikke sant? Og da jeg kan ikke sette flere, så jeg må begynne å fylle det andre skallet. 1, 2, 3. Og bor finnes fremdeles, vil dere se, i andre rad. Ikke sant? Andre rad. Bor er i andre rad. Sammen med karbon, nitrogen, oksygen, fluor, neon, og litium og beryllium. Så alle disse atomene skal, to skall med elektroner, forbi alle disse, litium, beryllium, bor, karbon, nitrogen, oksygen, fluor og neon, finnes i rad 2. Sånn. Neste er atom nummer 6, det er karbon. Ok? Karbon med C på engelsk. Karbon. Atom nummer 6. 6 protoner. 6 elektroner. Og 6 positiv ladning i kjernen. Og 6 pluss. Og 6 elektroner. 2 i første skall. Og 4 i andre skall. Ok? Så vi kan fortsette sånn i andre rad, helt til neon, som er atom nummer 10. Og det er det vi skal tegne nå. Så neon, atom nummer 10. 10 positive proton i kjernen og 10 elektroner. 1, 2 i første skall, nå jeg må fylle andre skall. 1, 2, 3. Så det er 5 til sammen nå. 2 pluss 3, så 6, 7, 8, 9. Og da det andre skal ha fullt nå med 8 elektroner, fordi det er ingen atomer her på høyre side til neon. Så, det vi har lagt så langt. Første skal, maksimum 2 elektroner. Andre skal, maksimum 8 elektroner. Ok?
Så da hvis vi fortsetter til